Endelig slutt. Men noe skal jeg ha for stedet. Norge. Jeg vil ha Norge, for faen. Danmark, de skal gi meg Norge. Ja. Gjør du deg? Gjør du deg, ja? Ikke klem så hardt! Jeg vil ha Norge! Gi meg Norge! Jeg vil ha Norge! Tenn Norge! Tenn Norge! Ikke ta meg! Jeg vil bestå meg selv! Jævla Norge! Jeg er så forskjellig fra Sverige, altså. Jeg er noe helt for meg selv. Sverige forstår meg ikke. Jeg har min egen historie. Rømmegrøt, fenalår, vikinger, budeier. Nå har jeg ligget under Danmark i 400 år. Jeg vil ikke mer. Jeg nekter. Jeg vil slåss for friheten min. Jeg har rett til å bestemme over meg selv. Dette noterer jeg meg. Jeg vil skrive en grunnlov. Der skal det stå alt om hvordan jeg vil ha det. Hvordan jeg skal bli enig med meg selv. Bli enig og tro til Dovre faller. Sverige skal aldri få ta meg. Aldri! Nu är jag skittrött. Jag är så jävla chattig. Jävla kärring. Låt dem få behålla den här grundloven och bestämma lite själv. Fan. Men du är min. Okej då.